Ukas økt, en klassiker. Målet med økta er å trene spenst, hurtighet og bakkeløp med og uten staver. Vi vil utvikle spesifikke forutsetninger for den enkeltes skiteknikk. Elghufs med staver. Korte drag, 20 sekunder, 30 sekunder og 40 sekunder. Her kan dere velge mange modeller. Her jobber de to og to. Den ene løper, mens den andre har pause. Vi har satt opp markering i bakken for to kjegler, 20 sekunder, tre kjegler, 30 sekunder og fire kjegler, 40 sekunder. Vi ligger på hjul og finner hverandres rytme. Vender, jogger ned. Og så bytter de. Så tar dere en ekstra en på det nest beste benet.